høre. Så da skal jeg introdusere første taler, og det er en stor glede for meg å ønske Hans Kongelige Høyhet kronprins Haakon velkommen opp til talestolen. Takk. Kulturminister, IOC-president, idrettspresident, kjære alle idrettsvenner, kan dere høre meg? Ja, det fungerer bra. God morgen. For all of you English-speaking in the audience, please forgive me for delivering my comments in Norwegian, but I believe that you have a translation, so hopefully that will be okay. Det er bare en drøy uke siden vi avsluttet et fantastisk ski-VM i Holmenkoll. Utøverne har blitt jublet fram uavhengig av hvor de kommer fra. Og det å heie på hverandre, og heie hverandre fram, det er noe vi trenger mer av, og som vi kan lære av idretten. Ved å gjøre hverandre gode, så styrker vi fellesskapet og den enkeltes verdighet. Det er et godt fundament å bygge samfunnet vårt på. Jeg vil benytte denne anledningen til å takke Norges idrettsforbund for den imponerende innsatsen i forbindelse med Global Dignity Day sist høst. Dagen ble markert ved 200 skoler i alle landets fylker, og rundt 1000 frivillige engasjerte seg i en åpen og modig samtale med ungdom om verdighet. Idrettsforbundet spilte en sentral rolle i denne dugnaden ved å ta ansvaret for rekruttering og opplæring av veiledere i Akershus. Og flere frivillige fra idretten deltok også i andre deler av landet. Mange av historiene som de unge forteller er nettopp fra idrettsmiljøet, om hvordan de selv ble inkludert, eller inkluderte andre gjennom fotball, ski og andre aktiviteter. Vi kan betrakte sammenhengen mellom idrett og verdighet både på et personlig, et nasjonalt og et globalt plan. En personlig historie ble fortalt i et innslag på nyhetene forrige helg. Det handlet om Richard Kiwanuka, som kom som enslig mindreårig asylsøker fra Uganda til Norge som 16-åring. Og han ble i fjor hedret med Barne-, likestillings- og inkluderingsdepartementets pris, årets forbilde, for sitt arbeid med barn og unge. Gjennom organisasjonen Way Forward driver han svømmetrening og bidrar på en unik måte til å styrke integreringsarbeidet i Bergen. Om sitt eget møte med Norge og idretten sa han noe tankevekkende. Idretten er for alle, uansett hudfarge. Språkbarrierene viskes ut. Gjennom idretten lærte jeg å tenke positivt. Etter kort tid var jeg ikke lenger den forvirrede ungdommen som kom til Norge uten noen ting. Og senere ble Richard norgesmester i boksing. Dette er en historie om verdighet. Og det finnes mange lignende historier. På fotballbanen, i idrettshallen, skjer det noe magisk. Kunstige skiller mellom oss, som kan få en alt for stor plass i andre deler av samfunnslivet, oppheves. På nasjonalt plan er det nærliggende for meg å hente fram min egen familiehistorie. Da oldefaren min, kong Haakon, ble konge i Norge, så fikk han råd om å lære seg å gå på ski. Det var nok et godt råd. Det bidro til fellesskap og forståelse mellom en kongelig innvandrerfamilie og et folk som skulle begynne å definere seg som en selvstendig nasjon. Man kunne ikke bli mer norsk enn å stå i snøføyka på kongetribunen i Holmenkollen og stirre inn i tåka for å få et glimt av hopperne. Nå trenger man ikke å stå i snøføyka og se på skirenn for å være norsk, men det å være med og bidra i et stort nasjonalt arrangement som ski-VM kan styrke vår nasjonale fellesskapsfølelse på tvers av kulturer. Og derfor så var det så fint at ski-VM var opptatt av å rekruttere nordmenn med forskjellig etnisk bakgrunn inn i frivillighetskorpset. Ved store og små idrettsarrangementer ligger det muligheter til å signalisere at vi ønsker å ha med alle. Og hver gang vi lykkes med det, skaper vi et sterkere samfunn. Limet i nasjonal identitet er samhandling, og idretten er uten tvil samlet sett den største arenaen for frivillig samhandling og kommunikasjon mellom mennesker i landet vårt. En arena der vi er likeverdige, enten vi taper eller vinner, enten premie er en gullmedalje, en svømmeknapp eller et oppmuntrende klapp på skulderen.
Også i et globalt perspektiv er idretten det kulturfenomenet som på sitt beste i størst grad samler folkegrupper og bygger felles identitet. Det arrangementet som samler flest mennesker foran TV-skjermene internasjonalt er de olympiske sommerlekene. Det anslås at over 4 milliarder mennesker verden over røres, engasjeres, forferdes og gledes over de samme bildene til samme tid. I Matareslommen i Nairobi, i favelene i Rio de Janeiro, foran storskjermen på Times Square og hjemme i sofaen på Sortland, skapes de samme drømmene. Idrettsprestasjoner går på tvers av maktbalanser og internasjonale styrkeforhold mellom nasjoner og regioner. Inspirasjonen som hentes fra prestasjonene brukes til å utrette noe på de små arenene, som blir langt større og viktigere enn den åpenbare fysiske gevinsten ved trening mot et mål. Idrett skaper verdier for den enkelte og for samfunnet. Disse verdiene måles ikke bare i kroner. De måles i holdninger, atferd, selvtillit og evnen til å kommunisere og forholde seg til andre. God og sunn idrett er sivilisasjonsbygging på sitt beste. Og så er det gøy. Jeg var i Sierra Leone for noen år siden og besøkte et prosjekt som gikk ut på å samle inn håndvåpen fra lokalsamfunnet for å skape et tryggere samfunn etter en opprivende borgerkrig. For hvert våpen som ble samlet inn, gikk litt penger til en pott som landsbyrådet kunne bestemme hva skulle brukes til. I Kono, som jeg besøkte, bestemte de at de ikke skulle bruke pengene på skolen eller på helsestasjonen. De bygget en ny fotballbane. For idrett representerer verdighet og frihet. Vi trenger nemlig ikke bare mat og helse og jobb. Vi trenger også noe å glede oss til og meningsfulle samvær. Idretten har en påvirkningskraft innenfor områder der det er liten tilgang til veiledning. Gjennom prosjektet Kicking AIDS Out, som ble startet av EduSport Foundation i Lusaka i 2001, og som Norges idrettsforbund og olympiske komité har ansvaret for å koordinere i Norge, så ser vi at det nytter. Idrettsungdom i blant annet Zambia, Kenya og Sør-Afrika jobber for å stanse spredningen av HIV og AIDS gjennom å formidle kunnskap og bekjempe diskriminering. Gjennom kunnskapsleker og turneringer der informasjon om HIV integreres med idrettsferdigheter, lærer barn og unge hvordan de kan beskytte seg mot smitte. Og dette tror jeg vi får høre litt mer om senere. På fredag deltok jeg på Gjøviks 150-årsjubileum. Og der fikk jeg høre om hvordan Gjøvik fotballforening bruker sport til å gi ungdom som faller utenfor en mestringsarena og en vei til en bedre framtid. Det går en linje fra 150-årsjubileet på Gjøvik til Norges idrettsforbunds 150-årsjubileum. Norges idrettsforbund og olympiske og paraolympiske komité og alle idrettens venner, takk for innsatsen dere gjør. Gratulerer med dagen, og lykke til videre i det viktige arbeidet deres.